Gratulerer med dagen, Varg Vikane, nei, Klavenes, broren til Lisa. Har Varg bursdag? Varg har bursdag. Kødder du? Ulven. Ulven feirer 40 år. Er det sant? Ja. Herregud, Varg. Gratulerer med dagen. Ja, der fikk du mye av hunden min. Legenden. Nei, æsj. Nei, men jeg satte veldig pris på at du ville ha en video. Jeg er jo veldig fan av din søster. Jeg er fan av hele familien. Kravene, jeg er jo fan av Lise. Du var ferdig nå. Jeg er fan av Varg og Lise. Selvfølgelig. Du er jo fan av Varg Vikane. Nei. Vi er far, bare for det med far. Nå skal ikke det handle om oss. Gratulerer med det. Fra datteren til produsenten av Varg Vikane til Varg Klavenes, patologisk mann på Haukeland. Gratulerer med dagen. Kos deg med familien.